Jeg elsker rund gruppe. Dette er min stil i sjakk. Jeg elsker rund gruppe og prøver å sette sjakkmatt. Og det betyr at jeg må komme i gang så fort som mulig. Og jeg liker ikke å stille lukkede stillinger. Alt må være åpent og raskt. Men noen ganger for utvikling i sentrum må du ofre noe og komme i gang. Og da sier vi at vi spiller en gambit hvis vi ofrer materiell for andre fordeler. Ja. Hva slags gambitter kjenner du? Det er en rekke gambitter. Du liker å satse litt, for å si det sånn. Du satser stort, spiller høyt. Ja, det må være bare gøy å spille sjakk. Ikke så farlig. Altså, det er ofte morsomt å offre brikker i analyser, heter det seg. Og når man ser på, for da offrer man andre sine brikker. Men når man offrer sine egne brikker, det er noe helt annet faktisk. Så man skal være litt forsiktig med gambitter. Man må være materialist i sjakk. Og, men man kan det er mange andre ting man kan være opptatt av. Sentrum, utvikling har vi nevnt, initiativ, kontroll over et felt, et eller annet som kan oppnås med å offre noe. Men det kreves gjerne en spesiell legning nesten for å gå for slike åpninger. For det er skummelt å gi bort brikker, og det er ofte vanskelig. Fordi at det er den som gir på prikker som skal bevise at den får noe igjen. En bonde er noe håndfast, og det er lett å bevise at man har noe da. Men den som offrer må bevise noe. Den mest kjente gambitten, tror jeg, er kongegambit. Det er fordi at det ble spilt så masse flotte partier på midten av 1800-tallet med denne åpningen. Hvorfor sier vi at dette er kongegambit? Jo, fordi at dette spilles på, dette er en gambit, fordi at svart kan slå den, det er gambit, det forklarer begrepet gambit, og så er det på kongefløyen, altså dette er kongefløyen, som står på denne siden av brettet, mens den andre siden er dronningfløyen. Så kongegambit offrer F-bonden. På 1800-tallet spilte man glitrende parti med den varianten her sånn, offret alle brikkene og vant i stor stil. Men i virkeligheten er det faktisk en posisjonell åpning, som heter. Man er opptatt av å få kontroll i sentrum, slike generelle ting. Og hvis man setter alternativet, som er mye mer vanlig, er jo å spille springer F3. Men da kan man se på den bonden på F2 og tenke, hva i all verden gjør den i kampen om sentrum? Ingenting. Så derfor satser man hardt, og så får den med i kampen om sentrum. Og så har man lyst til å spille D4 da. Og få et flott sentrum. Ulempen er at dette er farlig for kongen. Da kan han allerede her gi en sjakk og true kongen på en. Det er ulempen at det er skummelt for kongen. Man mister sikkerhet for kongen. Og andre er at svart rett og slett bare kan dekke den bonden med G5, som er kanskje det mest populære og vanligste. Man får ikke den bonden så lett tilbake. Når man offrer noe, så må man få tilbake. Det er noe som heter musogambitten. Det er også en veldig gammel variant. Det er hvis svart spiller sånn. Gå og guffe på med G-bonden med en gang. Hvis hesten flytter seg, så er det veldig farlig med en sjakk på H4 igjen. Så det som svart hvit ofte gjør i denne varianten, er at han rett og slett offrer ikke bare en bonde, offrer en hel hest. Det går også an. Og da vil svart hvit stå en hest. Han har investert på en hest, og han kommer til å få tilbake bonden på F4, så han har investert en hest, han har investert mye materiell. Hvis svart forsvarer seg slik, så kan hvit fortsette gambit-stilen med E5. Her vil alt handle om utvikling og initiativ. Det er det hvit er ute etter. Offrer masse brikker. Så kan han til og med slå på F7, det er det som er musugambiten, bare for å få kongen ut i lyset. Ser ut som en fest. Ja, så bare hiver brikken på bålet, ikke sant? Og så hiver vi enda en brikk på bålet. Hvis hvit slår den, så kan man spille det meget fiffig i trøkket, løper E3. Oi, det er binding det. Den kan ikke slås, for det er binding mot den svarte kongen. Og dette her er faktisk ganske livsfarlig på svart. Jeg så Frode Urkedal, olympisk sjakkspiller for Norge, tape med svart så det jomet i denne stillingen. Og den ikke så sterk spiller. Men hvis man sjekker med computer, mange av disse gambittene er jo ikke helt korrekte. Så hvis man sjekker med computer, så vil den bare umiddelbart finne en gjendrivelse på direkten. Og den gjendrivelsen her er da med F5.
holde den linjen, F-linjen blokkert en stund. Dette er ikke godt nok, men det er godt nok i et parti, og det er praktisk sjakk, og en motstander som ikke er forberedt seg vil fort vekk kollapse mot en slik skarp åpning. Så kongambitten, den holder neppe helt mål. Den består ikke tidens test, for å si det sånn. Men til og med Magnus Carlsen har spilt den. Han spilte Kings Tournament i Romania for noen år siden. Startet litt kjedelig, og Magnus har humor. Kanskje fordi at han spilte Kings Tournament, så valgte han å spille Kings Gambit. Og vant i stor stil mot Nakamura. Så kongambitten, det er den mest kjente gambitten. Ikke den vanligste. Den vanligste gambitten vil jeg tro var dronninggambit. Det er på motsatt side av brettet. Vi gjør akkurat det samme. Svart kan ta denne bonden. Det kalles motsatt dronninggambit. Forskjellen her er at hvit lett får den bonden tilbake. Han kan for eksempel spille E3, som åpner for løperen. Hvis svart forsøker å forsvare den på samme vis som på andre fløyen, så kan hvit brekke opp dette her. Her kan han ikke spille A6. Slå tilbake, for da faller tårnet. Og kan ikke spille C6, for da kan hvit slå slik. Og så faller tårnet der igjen, faktisk. Fra litt uventet hold. Så hvit får tilbake C-bonden, og vil da ha en ekstra sentrumsbonde i kampen om sentrum. Så dronninggambitten er særdeles sunn. Det er særdeles usunt å spille slik, for å si det slik, for da vil du stå med en C-bonde på C2 som ikke gjør noe i kampen om sentrum, så spiller du først D-bonde fram to skritt, så må du følge etter med C-bonde to skritt. Det er dronninggambit. Vi har en rekke gambitter, særlig på E4-åpninger, som kanskje er den skarpeste. Der er det hvit som har en kjent gambit som heter... Jeg kan nevne denne her forresten, FM. Dette heter lettisk. Lettisk gambit. Noen lettiske spillere som forsøkte å få dette til å fungere. Og det vil helst ikke funke. Noen spilte på meg hadde ikke hatt peiling på hva jeg skulle gjøre, for det er ingen som spiller det. Og nettopp det å kunne dra fram slike ting som folk nesten ikke har spilt på lenge, det er smart. Det har en psykologisk effekt. Som gjør at du kanskje ramler av stolen før du allerede har kommet i gang. Og ikke minst kan du finne på å bruke lang tid. Og tid er viktig, så man spiller alltid med klokke. Vinner man tid, så er det veldig verdifullt. Men hvis man spiller normal, starter opp med løper C4, som spiller slik, dette heter italiensk åpning. Her er noe som heter Evans Gambit. Det var en spiller som heter Evans som klarte å spille B4-stillingen. Og det er til og med Kasparov spilt mot Anand. Poenget er at hvis man spiller tarden, som svart bør gjøre, slik jeg ser det, man bør ta imot disse gambitene, for de er ofte ikke helt korrekte, så vil hvit komme som en kule med C3, og kanskje videre med D4, og få initiativet og kontroll i sentrum. Offre en bonde for initiativ og kontroll i sentrum, det går an. Når hvit kan ofte tillate seg litt mer, siden han er hvit og ligger et trekk foran, så... Det er mer prekært når svart begynner også å eksperimentere med disse gambittene sine. De svarte gambittene er ofte mer risikable, for han ligger allerede et trekk bak. Men også noe som heter jenisk gambit. Det er beslektet med F med lettisk og for så vidt kongambit. Det er å være utrolig frekk å få med F-bonden i kampen om sentrum grådig tidlig. Jeg spilte dette i mange, mange år. Du gjorde det, ja. Ja, faktisk. Det var ganske ok. Ja? Ja. Altså, jeg har sett VM-kandidat Jonathan Spielmann spille dette her på aller høyeste nivå. Og Taimur Rajabov fra Azerbaijan, en av verdens aller beste spillere, har spilt dette her mot Magnus Carlsen. Mm-hmm. Det er folk som prøver å få det der til å fungere og lykkes. Så det er spillbare åpninger. Vi kan se på et par gambitter til. Vi har Benku-gambitten. Det er veldig populært. B5 allerede her. Yes, B5. Ok, den slår man. Midt i slag, en bonde tar man når står i slag. Ta det brikken som står i slag, forresten, det er et godt tips. Og så setter svart enda bonde i slag. Da er det et reelt bonde-offer, han prøver ikke å få den tilbake engang. Så man tar den, så kan svart slå tilbake. Og den kompensasjonen han har fått,
er litt pussig, for dette er to åpne linjer nedover på kanten av brettet slik. Det har ikke så mye med sentrum å gjøre. Hvit vil få sin kontroll i sentrum, for eksempel slik. Men det har vist seg at disse to åpne linjene på kanten av brettet her gir masse komp. Kanskje ikke nok til å vinne partiene, men det er mange gode spillere som spiller. Det fungerer i praksis. Så benkegabiten er interessant. Man har Blumenfeldt-gambit, som det heter. Det er C5 her. Altså der går man normalt, det normale her er å slå på D5. Og da vil det hete Benoni, som er et fint navn. Men hvis man i den stillingen her velger å spille B5, så blir det plutselig en gambit. Det er en bonde som står i slag. Hvis hvit rydder unna i sentrum først, slår der, og svart slår tilbake, så vant hvit en bonde. Men svart får kompensasjon i form av kontroll i sentrum. Så dette, det er mange varianter av gambitter. Og så er det også noe som heter offerbrikker i sjakk. Det er jo beslektet selvfølgelig med en gambit. Men offer, det er også noe som er spennende. Det vil vi komme tilbake til. Her har vi en stilling fra et parti mellom Jan Timman, som var Vestens store håp på den tiden hvor det ikke fantes noen Magnus Carlsen, og Sovjet dominerte. Sovjet var ferdig med rakten da, for dette var 1991. Men det var han som var en delender som vi håpte på skulle ta opp kampen mot Garry Kasparov og Anatoly Karpov. Han var her hvit mot Robert Hübner, Tysklands store spiller på den tiden, som var ekspert på papyrusruller, en gigantisk utdannelse innen arkeologi eller noe masse. Og han snakket en rekke språk, han lærte seg finsk, for han skulle lese finsk forfatter på originalspråk blant annet, en superintelligent fyr. Han var veldig nervøs. Men Jan Timman valgte denne stillingen her og spille D6. Dette er ikke en direkte gambit i form av at det er en åpningsvariant som er en gambit. Dette er mer et offer, og det er et intuitivt offer. Fordi at svart, den bonden står ikke i slaget direkte, men når svart spiller den, så går ikke han å dekke den bonden på D6. Men kan vi snakke litt om tempi i sjakk? Fordi jeg tror det er viktig å forklare litt hvorfor det er så lurt å spille D6. Ja, altså grunnen til at man spiller D6, altså det er ikke noe spesielt som står på, det er ingen direkte store svarte svakheter. Men det som er det viktige sentrale stillingen her er rett og slett å vinne tid. Vi investerer en bonde kun for å vinne tid. Begge partene har ikke fullført utviklingen. Den løperen på C8 er ikke i spill. Løperen på C1 er heller ikke i spill. Så det gjelder å komme fort ut prikkene, og med dette D6-streket så vil hvit svart bli nødt til å ta den, for han får jo ikke løftet D-bonden. For å få løperen, så han må først ta den. Hvit kan rolig utvikle sin løper, og så skjer det vi ønsket. Vi får utviklet oss med tempo. Vi vinner tid. Damen sliter med å finne gode felter, gjemmer seg bort på kanten av brettet. Vi jager løperen, som også sliter med å finne gode felter. Og så er vi allerede i ferd med å ta kontroll over feltets brettets ene av to åpne linjer. E-linjen er åpen, og C-linjen er åpen. Her er det E-linjen som er viktig, for at det er mulig å invadere hvis svart slår her. Så sliter han med at vi truer invasjon på E8, som også er sjakkmatt faktisk. Dette nærmer seg fullstendig krise. Så det svart gjorde, han flyttet tårnet, og da ser vi at plutselig at hvit har fått kontroll. Han bare tok kontrollen over feltet og brettets eneste åpne linje. Det er to praktfulle løpere som peker. Og nå sender svart hvit også damen i spill. Masse brikker som fungerer helt utmerket for hvit, men svart sliter. Løper på C8, og til og med løper på D8 ble jo innviklet, altså i motsatt av utviklet. Den måtte rett ned til D8. Han spiller D6, med håp om å få ut løperen. Så kommer løper D5, og løperen kommer ikke ut her sånn. Han måtte velge noe mer passivt.
Løper D7. Og hvit kan spille opp på hele brettet. Nå kan han til og med begynne å jage damen med B5. Hvit fikk snart stor fordel og vant veldig greit på grunn av dette. Det viktige her var dette bondeoffret, som er litt annet enn gambit. Det er beslektet, men man offrer noe for å oppnå noe. Det krever guts, og det har du, Olga. Du liker offre. Og jeg liker dette veldig godt. Jeg hørte på deg og tenkte at kanskje jeg må begynne å spille litt flere gambiter, faktisk, i min åpningsrepertoar. Gå det mer smak. Ja, ja. Ok, så gambit er en åpning hvor man offrer materiell for andre fordeler. Og man vanligvis spiller gambit hvis han ønsker å komme i gang snart og spille noe ganske skarpt.